Fy faen, det her sånn Paradise Hotel moment. Jo, det korsfestelsen, det ikke det? Pilgrimsreisen, eller hva det for noe. Å nei, det ikke sånn at andre bloggere gjør det, sitter og ler rått av hjemme. Er det da han igjen oppstod eller noe sånt? Hvordan ble korsfestet? Palme, tenker du da? Tenker du da syden, eller tenker du... Nei, ikke. Jeg tenker Jerusalem, eller noe sånt nå. Ja. Ja. Israel, der har jeg vært. Jeg kan jo ikke noe om kristne, men jeg tror ikke på Jesus og Gud og alt det greiene der. Jeg tror på påskerne. Det eneste jeg forbinder med det er masse fyll og harri handel i Sverige, fordi jeg fra Halden. Var det noen som døde, eller var det noen som stod opp igjen for å døde? Stod opp igjen. Var det? Jesus. Nei. Det var da han fant ut han hadde blitt lurt. Judas. Jeg har faen ikke peiling. Disiplene og et eller annet. Spiser ikke siste måltid eller noe. Var det en lang fredag? Er det så jeg kan si det? Pilgrimsferd. Han ble hengt på korset. Han ble hengt på korset. Der kom det, ja. Du kan ikke få alt gratis her i verden, så nå skal ikke jeg... Nei, men jeg tror ikke du vet du heller, det er derfor du sier sånn. Ja, det får vi aldri vite. Det var det han ble korsfast, da. Er det riktig? Yes! Ja, vet ikke, han oppså, da. Woohoo! Da sto han opp igjen. Da igjen oppstod han.